jingle bell rock, a jingle bell swing, and jingle bells ring, snowing and blowing up bushels of fun. Da er det faktisk julaften, og vet du ikke hva julesendingen når du våkner og glemmer mer at det er julaften? Du kikker ut vinduet, og det er dritvarmt, og det er grønt. Og liksom et lite håp om at det kanskje kunne snø i natt. Nå er klokka med snart på, og jeg får sove meg til å se 3 nøtter til Askepott. Yay! Nå skal jeg ned og se 3 nøtter til Askepott. Nå har håret mitt bare grått. Nå er det grått og litt julen. Fordi jeg har ikke brukt lilla shampoo på lenge, og jeg kan se oppi her at det er veldig julen speil og sånt. Det skal ta i lilla shampoo, sikkert han i en time, fordi når jeg først ser at jeg ikke har lilla shampoo i på lenge, da har jeg en i halvære time. Jeg tenkte at i dag så skal jeg først ha lilla shampoo, så skal jeg vaske badet, og så skal jeg ta ansiktsmaske, og så spille litt Sims imens alt det der lilla shampooen funker, ansiktsmaske og alt sånt der. Og så tenker jeg at vi skal sminke oss sammen etterpå. Gjestene kommer klokka 5 i dag, og nå klokka litt over 1. Nå så har jeg hatt de lilla shampooen i nesten 1,5 time cirka. Og det renner så klart at jeg må bare ta den ut nå. Så nå skal jeg skylle ut, og så etterpå skal jeg ta ansiktsmaske. Let's go! Så ansiktsmaske jeg skal bruke er igjen denne fra L'Oreal, som jeg kjøpte i Oslo, som jeg viste en gang. Og det er Glow Mask. Impurities Gives Glow. Og jeg likte den her veldig, veldig, veldig godt, fordi huden min ble veldig så myk og deilig etterpå. Jeg liker meg som genser. Den er veldig lett å liksom, det er veldig lett å påføre, fordi den er så glatt. Jeg vet ikke hvordan sminke jeg skal ha, jeg vet egentlig ikke hvordan kjole jeg skal ha på meg heller, men jeg tror jeg skal sminke meg litt sånn gull og bronsje. Ja, da snakkes vi. Nå har jeg nettopp tatt av maska og tatt på fuktighetskrem, og dere ser hvor glowy huden min blir etter av maska, og fy faen, det er deilig også. Det er kanskje noen av de beste ansiktsmaskene jeg har prøvd, det er de fra L'Oreal. Jeg prøvde 2 stykker av dem. Den ene tålte jeg ikke så veldig, og det var den. Det var i hvert fall en veldig, veldig grønn, en militærgrønn. Den tålte jeg ikke, for det ble veldig så jeg fikk røde merker i hele ansiktet, men den her, søren er deilig. Men de er sikkert litt sterke, det er sikkert derfor, for jeg reagerte litt på den her første gang også, da ble jeg litt rød. Men nå så blir jeg jo ikke rød, nå er det bare deilig å... Åh, fy søren, det er som å ta på sånn der silke. Og jeg mener at de koster sånn 89 kroner, eller noe, i hvert fall på H&M da jeg kjøpte dem. Og det er 3 forskjellige, tror jeg. Så nå skal jeg se på jul i svingen. For jeg så ikke gårsdagens, og jeg har heller ikke sett dagens. Sminka meg. Jeg vet ikke helt hva jeg synes. Det ble veldig skimrete øyer, sånn egentlig. Og det, på meg, så creaser det veldig fort. Og så har jeg brukt MAC sin Diva Lipstick. Jeg har faktisk en dupe her. Eller ikke dupe, men jeg er ganske lik en fra MAC, som er ganske lik. Og det er Sin. Sin er en litt sånn mørkere, litt mer på den brune siden. Den er liksom bra hvis vi har litt mørkere, da. Så begge er matt. Det finisher. Ja, nå skal jeg egentlig hoppe i outfitten. Nå kommer gjesten om en halvtime. Nå så har jeg nettopp fiksa håret. Jeg skal rette det litt også, sånn at det ikke er så... Men jeg bare tok 2 fletter bak, sånn her. Det var bare for å få håret litt vekk fra ansiktet, fordi jeg hater å ha håret fram. Men i hvert fall når det er nyføna og nydusja. Jeg ble ganske fornøyd med sminka, men det ser mye bedre ut i kamera enn det det gjør i virkeligheten, synes jeg da, fordi... Men, og så har jeg på meg kjole. Nå går jeg med joggebukse under, men... Ja, jeg har glemt å skjeve leggene. Ja, ja. Den ser liksom bare sånn her ut. Den er veldig sånn... Den er litt kort, men jeg liker den fordi den er... flowy og sånn, og at den ikke er sånn kjempestram, sånn at... Oi, rumpa mi syns veldig bakfra, ja. Kjempestram og sånn, og det er derfor jeg likte den greit, men den er jo dritkort på rumpa bak her. Men da er jeg egentlig nesten klar. Jeg skal bare ta på en choker.
Så nå har jeg fått på meg en choker. Den er forresten fra Gina Tricot. Så det er ok. Nei. Så nå er jeg egentlig klar til julaften. Ja, nå er klokka 5. Da tror jeg hørte at en bil kom. Som sagt så vet jeg ikke hvor mye jeg får filme i dag, fordi julaften og litt sånn der. Men jeg skal prøve å filme litt grann, hvertfall. Har jeg veldig lyst til å ha en What I Got For Christmas video. Så hvis noen vil ha det, så gjerne gi videoen thumbs up. Så hvis denne videoen får over 2000 likes, så skal jeg ha en What I Got For Christmas. Det er liksom for å ha et mål da, for å se om folk faktisk vil ha det. Så ja, nå kjører vi! Kjør Ivar, hva er det du gleder deg mest til i kveld? Her, Amalie. Så nå er klokka bare mura der. Ja, det må jo lage. Snart 7. Det han sier, Ivar, ja, men jeg venter på å åpne pakkene. Hvor er det vi skal åpne den? Det er tradisjon, tro og tapp. Vi skal få vise, vi hadde ikke i fjor. Her er farmor. Vi hadde ikke nisse i fjor. Hei, hei. Vi hadde ikke nisse i fjor. Du, farmor har bestilt nisse, så da blir det nisse. Kommer flyene med sleier. Hva er det på ball da? Nei, så nisse i fjor. Jeg kommer ikke til å vise gavene mine på denne videoen, fordi jeg tenkte å lage... Fordi det er ikke noe sted å koble til noen mikrofon på denne her. Men jeg skal ha, som sagt i sted, hvis jeg får 2000 likes på denne videoen, skal jeg ha en god dag at jeg har sett denne videoen. Merry Christmas, my highlight on fleek. Og jeg har hørt at jeg har hørt noen rykter om at nissen kommer. Ja, jeg så nett på grishuset nå, ja. Så jeg tror jeg får gå ned som går. Ikke sant, Amalie? Ja. Nei, det er bestet. Ja, du dro på nissen, ja. Oi, oi, nissen, oi! Hår, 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 nå stille her! Hår, hår! Det er jo nissen, ja! Jeg tror det er jævlig sted. Er det noen gamle snille damer her? Jeg har så lagt meg litt, gud. Jeg har aldri lagt meg. Jeg er mer sulten, da. Finn litt kjeks og melk, han sier. Men jeg har ikke noen pakker. Nei, han sier, har du noen pakker? Han hater julen. Er du flau, eller? Det her var gøy. Å, fy kjemmei! Og så skulle jeg gjerne ha deg bak, og det er litt. Ja, Ole. Ja, Ivar, kom igjen. Du gjør litt nytt av deg. Hva har du fått av meg, da? Masse ribbe. Kjempegod ribbe. Skal du vise opp hvis det er grøt? Ja. Veldig urmått. Ikke noe ting. Den veska, da? Nei, jeg tror jeg mistet dem ute. Jeg får finne dem ute. Det er fælt å gjenta, så tror du det, eller? Har de forsvant ut til pappa fra Amalie, Hans, Ivar og Ellen? Er du pappa? Ja. Ja, det er det vi gjør på. Er du pappa? Nå har vi åpnet gaver og sånn, og nå skal vi ta på oss pysjen, for vi pleier alltid å få pysj, og da pleier vi alltid å ta det på oss. Rettet, hæ? Jeg har gjort det siden da jeg fikk min første pysj. Denne kjøpte jeg til Andreas også, helt lik, så når jeg kommer opp på hytta til det, da skal vi være like, vet. Og det skal bli så deilig. Så nå har jeg fått på meg pysjen, og nå har jeg faktisk julestemning. Altså skikkelig julestemning, for nå er vi jo i jula. Det er nå jula starter. Til dere som trodde at jula starter i desember. Eller, unnskyld, det er opp til hver enkelt, men jula starter for meg sånn jula er jo i gang. Etter julaften, eller på julaften, eller lille julaften. Litt sånn der da. Så, gleder meg til å stå opp i denne her. Den her er i small. Jeg har mye å gå på, for den segger liksom litt. Og det er kjempedeilig, fordi nå kan jeg liksom segge litt rundt. Nå skal vi gå ned, og så... Vet du ikke, skal vi slappe av litt? Jeg må veldig på do, så jeg tror jeg skal på do, og så... Så, følg med! Ja!
Nå klokka snart 11. Ja, gjestene, om jeg kan si sånn, her fortsatt. Og jeg skal snart, eller jeg tenker at på spille Sims kveld. Og så vet jeg ikke om jeg skal redigere denne vloggen i kveld eller i morgen. Men den kommer i hvert fall 25. desember, tror jeg. Så jeg har litt lyst til å hente meg litt mat, men jeg tror jeg skal vente til gjestene har dratt. Med å spise litt rester fra maten, for det gjør jeg hver jul. Så det ikke så mye mer som skjer. Jeg har tatt med litt mat. Nå klokka snart 12, og jeg skal fjerne sminka mi, fordi nå orker jeg ikke mer. Voksne folk er veldig sånn der, i hvert fall mine i familien er sånn der, nei, rød leppstift, har du sminka deg sykt? Dette er en perfekt rød leppstift for meg, fordi det er mye brun i den, som gjør at jeg kan gå med den. Fordi jeg greier seriøst ikke å gå med bare rødt, da blir jeg helt sånn... Og bare rødt det fremhever veldig det røde i ansiktet, og det gjør ikke den her så veldig. Så jeg bruker da samme ansikts- eller sminkekremer som alltid. Så går den i en sitt vann. Men jeg ble veldig fornøyd med i dag, at sminken var øynbrynet med det. Kanskje ikke så lett å se, men jeg ble veldig fornøyd med formen jeg liksom laget, om jeg kan si det sånn, for jeg har jo ikke sånn akkurat sånn her form. Så bruker jeg Tea Tree Water Toning Water fra Lush til å bare spraye ansiktet etter jeg fjernet sminka. Dette er for å tone huden. Don't land it. Det er veldig deilig. Og så trekker den veldig fort og bra inn i huden også. Så bruker jeg fuktighetskremen min fra Clinique, og dette er Dramatically Different. Sånn. There is my natural face, besides the lashes, om. Det er litt sånn irriterende når jeg liksom sier sånn no makeup, eller i dag har jeg ikke på smink, og så kommer det alltid noen jenter som skal si. Jeg har faktisk på smink, for du er det der falske lange øyevippene dine. No, it's not makeup. It's a beauty-related stuff. Yes, but it's not makeup. This shit is professional done, not makeup. Det er ikke akkurat noe jeg bare kan ta med heller. Men... Nå skal jeg begynne å redigere denne vloggen, tenker jeg, og så, ja, kose meg litt. Klokka er jo bare 12, og jeg er ikke trøtt i det hele tatt, og jeg tenker at etter jeg er ferdig å redigere denne her, så skal jeg spille Sims, til jeg skal legge meg. Nå kjører vi, nå åker vi ned. Først henter jeg om min PC, og så åker vi ned. Dette er basically how to be the most basic girls in Norway. Ha denne pysjen. Alle har denne pysjen. For den er dritdeilig og god, og det eneste er at jeg tror jeg har veldig kort overkropp, fordi den segger veldig, liksom... Her stopper egentlig musa og alt der på å se, og her henger den, veldig sånn. Men da bare drar den opp. Men jeg merker at jeg har veldig kort overkropp og lange bein. Yes, let's do this shit, maybe yes. Nå er klokka over 1, og jeg er så å si ferdig med å redigere ferdig vloggen. Nå ligger jeg og koser med pus. Nå er jeg veldig trøtt, så jeg tror egentlig bare jeg skal, vet ikke, se hva de driver med nede, og så... Redigere ferdig, lagre den og laste den opp. Jeg er kjempetrøtt, klokka er nærmere 2. Føler at jeg må legge meg, for jeg er så sliten. Så her er faktisk slutten på Vlogmas 2016. Jeg har sånn fjæreallergisk mot katter, så jeg blir sånn for sånne røde kløegreier i ansiktet, og så renner det røde øya, og nå har jeg nettopp tatt allergipilla mi, så jeg håper at den fungerer. Tusen hjertelig takk for at dere har fulgt med på Vlogmas, og herregud, jeg greide det faktisk. Jeg greide å fullføre Vlogmas. For en gang skyld. Selv om jeg gjorde det på min egen måte, så har jeg fullført det alle dagene. Og jeg vil bare si tusen takk til all støtte og alle fine tilbakemeldinger og responsen og alt. Det har vært helt fantastisk. Og dette er noe jeg definitivt vil gjøre igjen. Jeg håper alle hadde en fin jul, og til dere som ikke feirer jul, så håper jeg at dere hadde en fin dag. Og hvis det er noen som ikke hadde en bra jul, så det er kjempeskipt. Men jeg vet ikke hva jeg skal si. Det er liksom, det er mange som ikke liker jul av en eller annen grunn. Jeg håper alle har det veldig fint nå i jula. Koser dere masse med ferie og venner og familie og sånn. Og så nå, fra nå så kommer det som regel bare vanlige videoer. Jeg tror det er en stund til neste vlogg. Jeg blir litt sånn, jeg begynner å savne de gamle videoene med, eller ved å sitte og redigere masse. For det er jo det jeg liker best. Som sagt, tusen hjertelig takk for at dere har fulgt med på vloggen min. Jeg setter så utrolig stor pris på dere, og nei. 60 000 mennesker har du blitt her på kanalen. Helt sinnssykt, sinnssykt. Jeg har ikke ord. Tusen takk, og masse god jul videre. Og ha det bra. I love you so much.